liten tid. Bare raskt, hva synes du om boligmangelen i Norge? Ja, det synes jeg det burde gjøres noe med. Jeg kan ikke begripe, men det er dette byråkratiet som ødelegger det hele. Men det er du som har så stor makt og velferd. Kunne ikke du spredd den litt, litt mer om sider? For det er jo sånn at det privatmarkedet har tatt over hele kommunale boligutleiermarkedet, så nå som unge mennesker skal ut i markedet og prøve å finne seg en bolig, så får de første ikke lån, fordi det er så dyre renter, i tillegg til at det er så vidt utleier. Når jeg var og søkte på bolig, så var jeg nummer 77 i køen på visning. Er det ikke slik at det er mange forskjellige store landhaier som har kjøpt opp mesteparten av boligmarkedet? Og så har de delt opp i kommunistisk stil med at man bor i bofellesskap. Det var voldsomt. Jeg trodde tvert imot at det var blant annet det statlige eiendomsselskapet Entra som nå går inn i boligmarkedet og Lobos er jo vel et sånt halvoffisielt selskap og sånt. Jeg trodde ikke det var. Da må du ta deg en tur innom finn.no, og så er det bare å se for seg selv, for det er fryktelig vanskelig å komme inn på boligmarkedet. Skulle det være vanskelig å masseprodusere boliger på løpende bånd, akkurat som vi har sånne fabrikker som lager biler? Kunne kommet ut 1000-2000 nye boliger, sånn som man gjorde på 60-tallets store industriblomst i Norge? Ja, det kan du si, men hvor skulle de bygges? Man får jo ikke tomter. Det er jo kommunen som stenger for omtrent alt som skal bygges her i Oslo. Du ser jo det. Det nytter ikke å bygge i bestående byområder. Det blir Bjørvika, og det blir alle disse stedene. Der er det nå til dels kommunen som har tomtene, og det er jo så dyre at det blir mange millioner for en bolig, fordi at disse hav og hva det nå heter, de forskjellige eiendomsselskapene som kommunen har, det går jo på hundrevis av millioner for bare tomtene. Ja, men jeg har ikke kunnet kjøpt det i alle fall. Men hva synes du vi i Oslo skal gjøre da? Skal vi eventuelt etter hvert kapre og beslaglegge eiendom som tomme næringsbygg og bo der? Det var kanskje ikke så dumt. Har det vært kjekt? Direkte aksjoner? For vi har blitt så konforme, skjønner du? Så vi må deformere og reformere og begynne å tenke nytt kanskje, og kutte ut disse rentene som Jesus også prøvde å renvaske for 2000 år siden, sånn at man har det Gaddafi-samfunnet da, hvor man fikk gratis lån uten en prosentandel til rente. Så hadde man hatt et sted å bo etter 10 år, nedbetalt gjelda, ferdig. Ja, det hadde jo vært kjempefint. I stedet for sånn 40. Ja, jeg ønsker deg lykke til, velsignelse fra himmelen, endeløs kjærlighet.